kanalen. I dag skal vi ta opp nok et interessant tema. Så jeg setter over til studio. Ja, hei, dette Rune Fardal, familiekanalen. I dag så befinner jeg meg ute på Værøy. For de som kjenner fjellformasjonene, så kjenner de igjen bakgrunnen her. Dette ligger jo helt ytterst i Lofoten, og jeg kom hit i dag tidlig med helikopter fra Bodø. Grunnen til at jeg her er for å treffe en ungdom som barnevernet har trakassert nå i flere år. Hele familien har blitt trakassert i flere år. Han vil bo hjemme. Barnevernet mener at han bør sendes i beredskapshjem og diverse andre steder. Det hele startet med at skolen, eller sagt en lærer her nede på skolen, sendte en rekke bekymringsmeldinger til barnevernet. Fordi han visste noe skal være frekk i munnen, han skal slåss i skolegården og diverse andre ting. Rektor kjente ikke til dette i det hele tatt. Men læreren drev sin egen propaganda til barnevernet. Det endte med at gutten i fjor ble hentet plutselig av to politimenn og to fra barnevernet i Tromsø, nei, i Bodø. Og den hentingen skjedde altså på et tidspunkt hvor dette stedet ikke lå under Bodø. Slik at kommunen her solgte antagelig gutten til Bodø i påvente av at Bodø skulle overta for kommunen her. Gutten vil hjem. Han har det fint hjemme. Det er en helt ok familie. Barnevernet har store problemer med å komme opp med noen reell grunn til en omsorgsovertakelse. Og når jeg hører historien, så ligner den veldig på en god del andre historier vi hører rundt omkring, hvor barnevernet på syltynt grunnlag henter barn, plasserer de i fosterhjem, og så får tilskudd fra staten. Altså, dette er en form for barnehandel, rett og slett. Og Dominik, som han heter, han har en liten søster på, ja, hun er liten, hun krabber. Og barnevernet hadde sagt at, ja, Dominik kan komme hjem, men da må vi ta søsteren. Hørte dere det? Barnevernet i Bodø sier at Dominik, han kan komme hjem, men da må de ta søsteren. Det er helt åpenbart at de driver med menneskehandel, for tar de henne, så får de tilskuddet fra staten allikevel. Jeg tipper Bodø driver og balanserer kommunebudsjettet på denne måten, og vi har hørt flere familier her nede som har opplevd mye av det samme som familien til Dominik. Han er 13 år, han har veldig klare meninger om hva han vil. Han sier han vil bo hjemme. Barnevernet hører hva han sier, men de lytter ikke. De bryr seg rett og slett ikke. I stedet så kom de her sist fredag, før helgen, med en båt fra Bodø. To politimenn og to fra barnevernet, og skulle hente han. Men han gikk i skjul her på øya, og de lette rundt lenge. De fant han ikke, og måtte dra tommen tilbake. Jeg vil sende et budskap til Bodø kommune barnevern. Legg ned denne saken umiddelbart, eller komme opp med reelle grunner som holder. For sånn som dere holder på nå, så har dere ødelagt livskvaliteten til en hel familie i 5 år. Og da begynner vi å snakke om trakassering av familier og barn. Og det er ikke holdbart. Dere er lovpålagt å følge barnets beste. Dette som skjer her er ikke barnets beste. Overhovedet. Men la oss stikke ned til Dominik, som bor... Hvis familie bor her nede. Og så skal vi få høre selv hva han sier og hva han synes er det beste for ham. Ja, da ønsker jeg velkommen til en ny sending her i familiekanalen. Mitt navn Rune Fardal, og i dag så sitter jeg med Dominik. Han er 13, og vi befinner oss langt ut i Lofoten, nærmere bestemt på Værøy. Er ikke dette her ute? Ja. Jeg har ikke sett solen har kommet opp enda i dag, men
Det er mulig den dukker opp, men vi har en høy fjellkjede, de som kjent her ute, som skygger litt mot vest, så vi får se hva som skjer utover dagen. Men uansett, vi sitter her med Dominik, og Dominik, du har jo hatt et møte med barnevernet. Så vidt jeg forstår, så begynte det for, i 2014, 5 år siden cirka. Ja. Kanskje du kan fortelle litt hvordan dette begynte? Hva var det som gjorde at barnevernet kom inn in the first place, liksom? Nei, det begynte med at min mamma og jeg for til Søknes, selv om kjæresten hennes, ja. Og lillesøsteren min. Og så lillesøsteren min hadde lyst til å fære til tanta mi i Bodø. Ja. Ja. Og så den kvelden jeg gikk og la meg, så gjorde mamma en tabbe. Og det kan nok. Ja. Og så kom politiet og hentet meg etter tanta til Det var mitt. Noen som hadde sladret på et eller annet, eller? Ja, tanta. Ja. For hun sa at mamma så rar ut. Ja. Ja. Og da kom politiet inn og hentet meg. Og så ble jeg fraktet til Bodø. Mm. Og så var jeg på politistasjonen en tur. Og da for jeg til tanta mi, og var der i 1-2 uker. Ja. Og etter da så for jeg til Væri i beredskapsheim hos tanta og onkelen til mora mi. Ja. Og da bodde jeg der i 2-3 år. Ja. 2 år. Ja. Og etter da så var det... Er det langt herfra, eller? Nei, det... Værøy er jo ikke stort, egentlig, så det er like borte her, egentlig. Det er liksom i vågen. Rett ned i vågen, ja. Ja. Og hadde du kontakt med foreldrene, eller moren og faren din, på det tidspunktet? Egentlig mest med han pappa. Ja. For mamma var jo fortsatt på Strøksnes da. Ja. Hva skjer så videre? Hvordan går det med skole og sånt? Du gikk jo på skole, den er jo ikke langt unna her. Fortell litt fra skolen. For det var vel de som sendte bekymringsmelding, var det ikke det? Ja. Fra dette, det du nå nevnte, og fram til skolen, begynner å sende og bekymre. Hvor lang tid går det, cirka da? Er det de 2-3 årene? Altså, liksom, da var jeg liksom på skolen her. Ja. Altså, da skjedde jo for 3 måneder siden, da læreren min sendte inn masse bekymringsmeldinger på i uka. Ja. Om at det har vært mange konflikter på skolen. Ja. Og at det har vært masse slåsskamp. Litt slåssing og sånt, ja. Sånn som ungdommer driver med, egentlig. Ja. Ja. Og så spurte mamma og rektoren om jeg har vært da. Så sa hun nei, jeg har det ikke da. Så da har læreren min vært sendt inn på skjermingsmeldingen og løgget på at jeg har vært urolig i timene og frekk i friminuttene og frekk mot læreren og sånt. Ja. Så læreren din sendte masse bekymringsmeldinger. Rektor kjente ikke til noen ting. Nei. Hva skjer så? Kommer da barnevernet på skolen, eller hva skjer? Nei, altså, etter da så kom jo barnevernet hit og hentet meg her i huset. De har ikke med seg noen papir da. Ja, de sa kun at jeg måtte fære til Bodø. Altså, de kom bare og hentet meg. Som plutselig? Ja. Det var ikke noe, det var ikke, foreldrene var ikke i møte med barnevernet Nei, det var ikke sånn at vi fikk vette da. Nei. En uke før eller noe. Det var dagen før jeg ble hentet. Ja, så det var en slags akutt, vet jeg, eller? Ja, på en måte. Ja. Og da kom de, hvem var det som kom hit? Unnberg Mehus. Unnberg Mehus, er det fra Bodø barnevern? Ja, hun er der nå, men hun var leder i Steigen barnevern. I Steigen, ja. Steigen barnevern har vi jo hørt en del om i media av negativ art. Så hun kom fra Steigen, og så jobber hun nå i barnevern i Bodø. Ja. Og det var hun som kom hit og skulle hente deg. Ja. Kom hun alene? Eller Nei, hun kom med seg til Maria. Maria, fra Bodø også, ja. Hadde de med seg politi, eller var det bare ditt? Nei, bare ditt. Ja. Og hva var det de ville? Nei, de velte jo at jeg skulle fære til Bodø. Ja. Og at jeg ikke hadde det bra hjemme. Ok. Hadde de observert deg hjemme her? Hadde de sett deg hvordan du hadde det hjemme? Så hvor tror du de påstandene kom fra at du ikke hadde det bra? Nei, de har jo vært og hakket på mamma etter det her skjedde. Og så da hun var veldig syk på sykehuset, ja. Folk
holdt jo på å dø to ganger. Ja. Og da måtte man, for mamma måtte ta sånn sterke medisin og sånn at ja. Hun ble bra igjen. Ja. Og etter da så har barnevernet tatt det som at hun hadde rusproblemer. Eller at hun mest bruker. Ja, så de, trodde at disse sterke medisinene handlet om rus. Mm. Og så blander de dette sammen. Ja. Ja, det men hva... Hvordan hadde du det hjemme egentlig? Hadde du det fælt, sånn som barnevernet påstår, eller? Nei, jeg hadde det helt fint. Du hadde det helt fint, ja. Jeg har ikke noen problemer med skolen før læreren sendte inn bekymringsmeldingen. Ja. Jeg har gått her i så og så mange år. Ja. Og nå i 2018 så sendte hun bare inn masse bekymringsmeldinger etter skolestart. Ja. Og ikke en måned etter. Det er en spesiell lærer da, som har sendt dette her sånn. Hvor mange lærere har du på, i løpet av en uke? Er det forskjellige, eller er det samme som følger deg? Det er, liksom, altså det er jo forskjellige lærere. Vi har jo svømming, da vi har andre lærere. Ja. Og så har vi har jo kontaktlærere våre, Monica Pedersen, ja. Til vanlig da. Ja. Så vi har jo egentlig, hvis jeg har gått på skole i dag, så har vi egentlig hatt hele dagen da. Mm. Så resten av gangen er det liksom blandet, ja. Mellom timer og sånt da. Disse andre lærerne, har de jo... fortalt at de er bekymret på noen måte? Nei. Så det er kun en lærer som egentlig har vært veldig bekymret og sendt masse bekymringsmeldinger? Ja. Har den læreren, hva skal jeg si, bedt om å snakke med foreldrene dine, eller for å finne ut alle disse påståtte problemene som hun da sender bekymringsmeldinger på? Ingenting? Har rektor vært koblet inn, eller rektor har ikke visst noen ting? Nei. Så da kan ikke skolen ha satt inn noe, hva skal jeg si, tiltak eller noen ting for det de påstår skulle være vanskelig? Det er bare masse bekymringer, og så plutselig så står det to fra barnevernet på døra. Mm. Før de kom hit, hva skal jeg si, fikk du noe beskjed om at de skulle komme, at det måtte settes inn noen tiltak, at du trengte noe hjelp, eller foreldrene dine trengte noe hjelp, eller sånt, eller? Nei, jeg fikk beskjed en dag før jeg ble hentet. Ja. Det var liksom, med en gang liksom, etter skolen så sa han pappa at jeg skulle ringe. Ja. Da sier han at jeg blir hentet av barnevernet neste dag. Neste dag, ja. Så det var liksom det første du fikk vite at nå kommer de og skal hente deg. Ja. Fortell litt fra, og da bodde du her. Ja. Ja. Og så kommer det altså to fra barnevernet. Fortell litt, hva var det som skjedde den dagen? Nei, de påstod jo at hun mamma og Mimi, hun som var her i sted, ja. Ja, at de stod og ropet på barnevernet og sånn. Men da gjorde de ikke, jeg satt akkurat der som du sier nå. Ja. De satt her, og så sier de at de skal gå på trappa og vent, mens... Mona og min pakket ned klienene dine. Okay. Og så, ifølge barnevernet, så ble politiet ringt, ja. Og de ropet på dem, ja. Men da gjorde de ikke. Nei. Og så ferde de å si da i retten at det er sant. Men ja, satt der, de at det var ikke. Politiet og styr, ja. Ja. Men politiet var ikke. Nei. Så disse to fra barnevernet, de løy altså både i rapporten og i retten. Ja. Ja. Pakket moren din ned noen klær, da, eller? Ja. Ja. Og så ble du med disse to. Hvor dro dere hen, da? Med båt til Bodø? Nei, vi for først på kommunehuset. Ja. Og ventet på et helikopter skulle gå. Ok. Og jeg fikk jo ikke møtt vennene mine. Nei. Men jeg fikk ikke ombestemme seg, så jeg fikk være med vennene mine før jeg for. Ja. Ut før kommunehuset, da. Ja. Så da traff du noen av kameratene? For da gikk de på skolen her. Mm. Ja. Og så var det inn i helikopteret. Og så rett til Bodø. Og rett til Bodø. Og hva skjedde i Bodø? Dagen jeg kom dit. Ja. Det var først at vi for til dersom og så mye av Vegard. Ja. Ja. Var det et beredskapshjem? Eller? Ja, beredskapshjem. Er det i familien din på en måte? Eller, nei. Er det helt fremmed egentlig? Ja. Ja. Så du ble da plassert i et beredskapshjem i Bodø? Mm. Og det var det i september? Ja. Ja. Og
Hvordan fungerer det? Plasserte de deg på en skole, eller hva gjorde de i bilen? Nei, altså, de plasserte meg i beredskapsheim først, ja. Og så tok det kanskje to uker før jeg begynte på skolen. Ja, i Bodø. Mm. Ja. Hvordan fungerte det i Bodø på skole? Nei, på skolen gikk det helt fint. Men jeg vet ikke hver dag jeg bodde. Jeg vet ikke hver dag jeg var. Jeg vet bare hjemme igjen. Ja. Men jeg tenkte, den læreren du hadde i Bodø, sendte hun de samme bekymringsmeldingene plutselig? Nei. Eller var det? Det var ingen bekymringsmeldinger. Ingenting. Hvor lenge gikk du på skole der? To-tre måneder. To-tre måneder. Og det var ikke noen bekymringer? Ingenting da? Nei. To-tre måneder, da er vi i desember nesten. Eller sånt, ja. Hva skjer da? Fortsetter du å bo der, eller? Nei, jeg vil være her. Du vil hjem? Ja. Drar du, stikker du av alt det på stil? Forteller du de at du vil hjem, eller hva? Ja, men de hører liksom ikke alt her. Nei. De bare blir ikke her. Og den 23. så er resten av meg ferdig å gå hjem. Ja, desember. Ja. Så da dro du hjem til jul, for å si sånn. Ja. Ja. Og siden så har du vært her, og i dag er det 7. januar. Ja. Har de prøvd å komme og hente deg her, noe sånt, eller har de... Ja. Fortell litt hva du vet om det. På fredagen, ja. Da prøvde de å komme og hente meg. Ja. Men da var jeg, for at jeg vet ikke at de skulle komme. Nei. Så på morgenen, uten at mamma vestet, så stakk jeg ut. Ja. Og da fod jeg hjelp med en plass. Ja. Men hadde du fått høre at de skulle komme da, eller? Ja. Ja. Fordi... De skrev jo på papiret, de meldte meg jo savnet til politiet når de visste at jeg var her. Ja. Så jeg vet ikke hvorfor de gjorde det. Nei. Det var jo bare det. Hvor mange kom fra barnevernet da, eller kom hit? To. To fra barnevernet? Ja, og to politiet. Og to politiet. Ja. Vet du om de hadde uniform, eller kom de siden? Politiet hadde uniform på seg. Ja. Altså. Kom de fra Bodø også, eller? Eller var det politiet her på øya? Nei, det var jeg fra Bodø. Det var fra Bodø. Og så, da var jo hun Berg med hus, og så ja. Hun Hege Mansverk. Hege Mansverk, ja. Fra barnevernet. Ja. Ja. Og de, da lå du, da var du et annet sted på øya. Ja. Og så kom de hit, da regner jeg med at foreldrene dine har fortalt hva de gjorde. Hvis du kan fortelle litt hva... Nei, de var og ransaket huset her. Ja. Og så var de to ganger også Mimmi. Ja. Ja. Og for at onkelen min, han var så stresset, han fikk panikkanfall, så han fikk jo epilepsianfall. Ja. Så han måtte jo til legen også. De var jo sjekket hele huset. De var jo også i, der jeg var først i beredskapsheim her. Ja. Og sjekket, for de trodde jo at det var mest der. Ja. Men der var jeg ikke. Jeg var en helt annen plass på øya. Ja. Så de var rundt og lette etter deg, de egentlig? Ja. På øya. Hvor de trodde jeg var. Altså kun i huset, ikke... Ja. Men de fant jo det tydeligvis ikke da, siden vi sitter her i dag. Så der også, de kom med båt, ja. Rett fra Bodø. Altså de fikk en privat kjører fra Bodø. Ja. Her i Nordheim. Ja. Det må jo koste litt da, ja. Å ta båt ut til fire personer og gå tomhente tilbake. Uten å finne meg. Uten å finne deg, ja. Men det er litt interessant. Har barnevernet kommet opp med noen forslag på, hva skal jeg si, løsning, sånn at du kan få bo her som du vil bo? Har du hørt noe sånt, eller? Nei. Ingenting? De vil bare at jeg ikke skal bo her. De vil bare ha meg vekk fra øya. Ja. Hva er det de gir som, hva skal jeg si, grunn til det? Har du hørt det? Nei, det er kun da at mamma brukte medisiner og sånt der. Ja. Det er kun da. Det er ikke noe annet de snakker om. Ja, for det begynner å bli en stund siden. Mm. Og de har jo plikt da til å, hva skal jeg si, hvis de tar barn ut, så har de plikt til å sette i gang for tilbakeføring. Så fort forholdene ligger til rette for noe, som det heter fra menneskerettighetsdomstolen. Men føler du at de har gjort noe for å, hva skal jeg si, sjekke om mamma går på noe som hun ikke skal, eller... Prøvde å legge forhold til rette for at du skal få bo her, eller ingenting? De sier jo de vel barnets beste. Ja. Men for meg så er det ikke det beste. Nei. Og jeg hadde, når jeg var i Bodø så hadde jeg hatt selvmordstanker. Ja. Ofte. Og jeg har ikke fått søve om natta. Jeg har måttet få henne til legen og fått
sovetabletter. Da har ikke jeg måttet ha det hjemme. Nei. Så de påførte deg ganske mye stress, egentlig, når de hele tiden var på dem. Snakket du med barnevernet, eller tok de deg inn og pratet med deg noen gang? Eller, hva skjedde i samspill med barnevernet, egentlig? Altså, da jeg kom til Bodø først, så satt jeg og snakket med dem. Ja. Og så kom jo hun der Maria, som var hentet med Lamme og Hovenberg, ja. Her, og så på lørdagen, og snakket med meg, og så... Hva pratet de om da? Nei, det var kun hun. Det var liksom om jeg hadde det bra og sånn. Ja. Og så hun spurte om jeg hadde det bra, så sa jeg nei. Men hun ville ikke høre på det. I Bodø? Ja. Og så sa jeg nei, og så hun ville liksom ikke høre på det, bare si at alt kommer til å gå bra og sånn. Ja. Men så sa jeg nei, det gjør jeg ikke da. Og så sa jeg til at du får se en gang, jeg kommer til å rømme. Ja. Og jeg gjorde det. Ja. Så du føler at barnevernet i Bodø hører ikke på deg? Og du 13, og de skal høre på deg, for å si det enkelt. Altså loven sier at din mening skal tillegges stor vekt. Mm. Det vel fra 12 år som formelt, men du 13, og du har klare meninger på hva du vil. Og du opplever at de ikke hører deg i helt tatt. Mm. Og jeg synes det litt dumt at jeg går på 14 år, det jeg skal, og jeg ikke får lov til å bo hjemme hos min mor. Nei. Det er ikke... Nei. Ok, så vi har en samtale med deg der, og da blir du plassert i beredskapshjem i Bodø. Og så bor du en stund der, og så var det i september du kom tilbake hit? Ja. Ja. Og rømte du hit da, eller? Ja. I september? Nei, det er sant. Ja, i desember. Ja, desember. Og før desember så bodde du? I beredskapshjem. I Bodø, ja. Så du tok bare båten over, rett og slett, og så siden har du vært her? Det er bare 102 kroner billetten, så... Ja, det er lett å... Ja. Det er ikke akkurat noen passkontroll. Ja. Så det er bare å ta båten over, ja. Jeg tenker litt, hvilke tanker gjør du det? Og, fordi at barnevernet hører jo ikke på deg. Det er vel sånn du opplever det. Når du sier hva du mener, så hører de ikke, de vil ikke høre. Gjør du da noen tanker om det? Altså, hva tenker du egentlig når du sitter og forteller deg at du vil bo her? Og de ikke bryr seg om det? De bare sier at de forstår det. Det er akkurat som de ikke forstår det. Det er det eneste de sier. Ja. De bare vi forstår det, liksom. Ja. Men så gjør de ikke noe, for de lytter egentlig ikke. De bare hører hva du sier, men de bryr seg egentlig ikke. Det er akkurat som de bare driter i alt det sier. Ja. Hva tror du skjer nå videre fremover? Har du fått noen signaler på om de kommer igjen? Eller nei, de sa noe at de skulle prøve igjen etter helga. Ja. Jeg tror ikke de blir å gjøre det, for det blir å koste ja. Veldig masse penger. Det koster mye. Ja. Ja. Hva tenker du hvis de kommer hit og prøver å få dem her tilbake igjen nå? Ja, da gjør vi med igjen. Ja, øya er jo ikke så stor, og jungeltelegrafen her går vel fort, som man vet. Det er fort mange gjemmeplasser her på øya. Ja, det er sikkert. Og du har jo bodd her hele livet omtrent, så ja. du vet jo om de fleste plassene. Hva tenker du, altså barnevernet har jo, altså de snakker jo om barnets beste. Og når de da snakker med deg, og så gir du klar beskjed om hva du vil, men så hører de ikke på det. Hva tenker du, synes du det er barnets beste? Er det beste for deg at de ikke bryr seg om det egentlig? Nei. Fikk du noe, altså når du var under barnevernet, gikk du på noen kurs eller satt i gang med noen aktiviteter, eller bare plasserte det et sted og så... Ja, det var akkurat sånn, de bare satt med der, de kom ikke på besøk, de kom to ganger på besøk, ja. Ikke mer. Det tok to måneder, så kom de igjen flere ganger. Ikke over verget, men noe hegemannsverk. Ja. Hva var det de gjorde da? De spurte meg om jeg hadde det bra og sånn. Ja. Så jeg, nei, jeg vil hjem. Og så sier de, vi skjønner da. Ja. Det eneste de greier å si. Ja. De gjør ikke noe med da. Så de bare gjetter med deg egentlig, men de hører egentlig ikke hva du sier?
Og gjør ikke noe for at du skal få det. Er det katten som prøver å ta meg ut? Ja, hun som der. Ja. Altså her på skolen så var det jo sånn at hun sendte bekymringsmeldinger. Ja. Da visste hun ikke noen om bortsett fra hun. Og hun, hun sa jo selv at hun synes jeg er flink. Ja. Og sånn på skolen. Mm. Men når hun kjente etter bekymringsmeldinger, nei, jeg var ikke flink. Nei. For noen, da når jeg kom hjem, så var jeg første dagen og besøkte henne der. Ja. Da ble hun kjempeglad for å se meg, altså da hun begynte sånn å skrike. Oh, ja. Ja. Det er akkurat så... Hun vet hun gjorde en feil. Ja. Da jeg var sendt til Bodø. Ja. Ja. Jeg har ikke noen venner der. Jeg har jo da noe med liksom... Ja. Det er jo her jeg hører veien. Ja. Så det er her du liksom har nettverk og kjenner egentlig ja. Ungdommene. Hvor mange ungdommer er det? Altså du, den skolen her du nevnte tidligere, var det 80 elever og sånt, ikke det? 50 år. Ja. Så du ser da huset, ikke da med det røde taket, men akkurat der. Ja. Der er det en venn som heter Emil, han bor der. Okay. Så jeg bor egentlig ganske nært. Så du har egentlig venner rundt deg hele plassen her, og du har skolen enda nærmere rett over enga her? Det tar jo bare 2 minutter å gå, liksom. Ja. Da du var i Bodø, hvordan var... Bodde du langt fra skolen da? Nei, jeg bodde nesten like nært. Kort vei til skolen da også. Men da ble du bare plassert i en klasse. Altså, det var sånn der, Anne. Jeg ble plassert, og så tok det 2 uker. Så det var liksom en ungdomsskole for bare ungdommer. Ja. Så det var 8., 9. og 10. Ja. Og så var det akkurat samme Alstad barneskole, der det var 1. til 7. Ja. Da var det ungdomsskole 8., 9. til. Så jeg ble jo plassert i en C-klasse. Mm. Det er ABCD-klasser. Så det er jo fullt av ungdom. Ja. Ja. Sånn på hverdagen, hva driver ungdom med her ute? Er det noe sånn... Fritidsaktiviteter? Nei, de er ute. Altså, for å sykle eller... Ja, de er ute og for på butikken. Ja. Eller for på kiosken. Den gjør jo det til den jo også. Ja. Ja, Værøy er jo ikke så stort egentlig. Nei. Det ligger liksom bak fjellet her også. I le for havet, holdt jeg på å si. Men hvordan er det å bo her ute, synes du? Nei, jeg er blitt vant til det. Ja. Så jeg synes det er bra. Du synes det er flott? Ja. Så i fjor sommer, eller ikke i fjor sommer, men for du kan si, ja, da fikk jeg med en båt med poengsmotor og sånn der. Ja. Alt sånn der. Og jeg hadde jo fint her, altså på sommeren så hadde jeg kjørt på båt med onkel min. Ja. Ingenting var dårlig. Er du ute og fisker og sånt da, eller? Ja. Hva er det du får? Hva slags fisk? Er det torsk og sånt, eller? På sommeren så er det sei. Ja. Så jeg bruker å kjøre torsketunge også, om vinteren. Så det er jo nesten noen helst er det her tungskjæresesong. Ja. Ja. Så da får jeg... Det er en sånn delikatesse det, er ikke det? Du får jo kjempeheng. Ja. Veldig masse heng. Ja, riktig. Er det noen sånne idrettsaktiviteter her ute, eller? Nei, egentlig ikke. Det er liksom bare fritid. Etter skolen. Ja. Du gjør lekser, og så kan du gjøre hva du vil ute. Ja. Da liksom blir du med samme kamerater og ned på butikken og kiosken og sykler litt rundt omkring. For det er jo nok så flatt akkurat den bebodde delen her. Altså fjellene her er jo skyhøye, men plateauet her er jo ganske flatt og fint, så det er jo lett å sykle her egentlig. Ja, så du får liksom alt flatt, og så er det fjellet rundt. Ja. Ja. Det er nesten som du bor nede i en sånn vulkankrater, i hvert fall på den ene siden her, og så kommer fjellet rett opp når vi ser ut av vinduet. Ja. Det er ganske fint. Jeg kikket på noen sånne brosjyrebilder, og da ser du disse fjellkjedene ute her også, med fine sommerfarger og sol. Akkurat nå er det litt grått, men det er sikkert også, det er litt hvitt på toppen. Det har begynt å komme litt snø, kanskje, i høyden. Ja. Ja. Men også så er det veldig løs å begynne på skole her igjen i morgen. Ja. Ja. Det er litt kjedelig å sette hjemme hver dag. Ja. Tenk på at alle er på skole og så bare setter det og sitter du her? Ikke gjør noe. Ja. Men er det noen som prøver nå å snakke med barnet, eller prøver foreldre dine og så få øyne? Altså, sånn du... jeg var hos legen på torsdagen, tror jeg var. Ja. Og så ble jeg snakket med at de skulle komme og hente meg på fredagen. Mm. Ja, men han skulle prøve å si til deg at jeg måtte få fred og ro. Ja. Ja, men de hørte ikke etter. De
sendte ikke melding tilbake om det. De bare kom og skulle hente meg, ja. Men de fant meg ikke. Så legen som han snakket med deg, og som mente at du burde få litt ro her nå, og snakket han da om å få begynne på skole her, eller var det bare også? Nei, det var bare at jeg tenkte ro for det. Ro og at jeg kunne tenke på at jeg kunne gå på skole her uten at de skal komme og... Hente, ja, at du får slippe av rett og slett. Mm. Du nevnte litt at du ikke hadde det så bra inn i Bodø. Ja. Og så nevnte du kort at, hva var det, selvmord. Tenkte du på sånne ting når du barnevernet hadde flyttet deg dit til? Ikke meg en gang, men sånn, etter en måned. Du fikk sånne negative tanker, for å si det sånn. Har du hatt det her ute? Så barnevernet flytter deg mot din vilje inn til Bodø. Der har du det ikke bra. Du begynner å få negative tanker. Du vil hjem igjen, og ingen hører på deg. Ingen hører. Og så stikker du ut hit selv. Og hvordan har, hvis du tenker på, bortsett fra frykten eller usikkerheten med at de skal komme og dukke opp, sånn til daglig, går det greit her, eller? Ja. Du er ute og treffer folk, kanskje, etter skolen og sånn? Ja. Ja. For jeg tenker jo at barnevernet burde jo, hva skal jeg si, stikke fingeren i bakken og så skjønne at nå lar vi Dominik gå på skole her ute og så roe situasjonen. Hva er det du egentlig vil? At de skal la meg gå på skole her, og at de ikke skal komme og hente meg. Nei. For da dagen jeg skulle reise, så de skulle egentlig komme og hente meg etter skolen. Ja. Men da begynte jeg at de skulle komme og hente meg klokka 12 midt på skoletid. Ja. Ja. På skolen liksom? Ja. Så jeg måtte jo få hjem da. Ja. Men så får jeg tilbake og spiste is eller med de, så ja, at jeg fikk si ja og sånn. Ja. Og da gjorde jeg jo. Mm. Så jeg rakk jo da, men de kom jo en halv time etter de hentet meg. Ja. Så da var det bare halv time gjennom skolen, for vi er jo ferdig klokka 2. Ja. Men i dag så er vi ferdig klokka 3. Ja. Så jeg var jo onsdagen. Mm. Så fra barnevernet kom inn, så har de egentlig bare skapt uro hos deg. Fordi at så det ligger en bekymringsmelding. Det er vel da i hovedsak denne læreren på skolen som har sendt masse bekymringsmeldinger. Har du snakket med henne etterpå? Du nevnte at du hadde vært litt på skolen, eller truffet henne, eller? Ja, hjemme hos henne. Hva ga hun uttrykk for noe? Nei, hun bare sa det var godt å se med henne. Ja. Jeg sa jeg håper jeg kan begynne på skolen igjen. Ja. Hun sa man vet aldri, akkurat så hun ikke velte at jeg skulle gå her igjen. Ja. Ja. Men du er jo såpass gammel nå, altså jeg tenker at hvis du setter deg for at du skal bo her, du vil ikke bo noe annet sted, du vil gå på skole her, så er det ikke så mange som kan gjøre så veldig mye med det. Da lager de bare vanskeligheter for deg. Flytter deg til Bodø, så rømmer du igjen. Altså de har jo egentlig ødelagt for mye skolegang. Mm. Skapt uro hos deg, frykt for at de skal komme igjen. Du får liksom ikke slapp av helt. Du må liksom gå litt på tå og hev. Kommer de i dag, eller sånne ting. Hvis du skulle gitt en klar melding til barnevernet i Bodø, hva ville du sagt? At de skulle la meg være i fred. Mm. Og at de ikke skal prøve å komme hit igjen. For de blir ikke å finne meg, med mindre de har minst 10 GPS som går rett til telefonen min. Ja. Men jeg kan jo være smart nok til å ta ut batteriet og SIM-kortet. Da finner jeg meg ikke. Nei. Så du vil gjøre motstand rett og slett. Du vil bo hjemme, gå på skole, treffe venner dine, ha et vanlig liv her ute. Ja. Har vi fått hovedtrekken i historien, føler du? Eller er det noe spesielt du liksom tenker på eller har lyst til å fortelle? Det er liksom, jeg får ikke nok informasjon fra barnevernet, hva er grunnen? For de henter meg, prøver å hente meg hele tiden. Men nei, altså liksom, hva som er den ordentlige grunnen? Ja. De bare sier at du har det ikke bra hjemme, du må fæle, du har det ikke bra hjemme. Nei. Det er eneste de sier. Ja. Har barnevernet vært her hjemme og sett deg hvordan du har det her? Nei. Aldri? Men de vet at du ikke har det bra her, liksom. Ja, ifølge de så har de ikke det. Så påstår de det. Er det noen andre rundt her som har påstått at du ikke har det bra hjemme?
Nei, ifølge vennene mine sier at jeg har jo egen kjeller her nede, så jeg sitter og spiller. De får komme på besøk. Ja. De får lov til å gjøre hva de velger dem med. Vi får ut og vi får på kiosken. Hva, du sier spiller, er det dataspill? Eller? Ja. Det er ikke instrumenter. Nei, det er dataspill. Dataspill. Hva slags spill er det spillet? Skytespill. Skytespill, ja. Du da ser mest populært. Er det sånn to spiller sammen? Eller? Ja, altså, han som bor der, han kan sette hjemme og spille. Ja, så det går på internett, liksom? Ja. Ja. Nei, men kanskje vi skulle sendt en melding til barnevernet om at de burde begynne å gjøre, hva skal vi si, barnets beste, lytte til deg, og la deg være i fred. Mm. Fordi at de har vel egentlig bare skapt uro uten at det egentlig er noen grunn. Ja, da har dere fått høre Dominik og barnevernet i Bodø, som kanskje ikke har så veldig mye grunnlag for å flytte en gutt herfra og inn til Bodø. Det slår meg litt, hvor er grunnlaget her for å sette i gang så store, hva skal jeg si, operasjoner. De kommer altså i båt ut hit. De kommer fire stykker. Dette må koste veldig mye. Og det er grunn til å spørre, hvor blir det av, hva skal jeg si, barnets beste i dette her? Dominik vil bo hjemme. Han har det bra her. Det er et helt ok hus. Her har han vennene sine, her har han skolen sin, her trenger han ro. Og så driver egentlig barnevernet og roter til livet ditt. For det er ikke noe spesielt, hva skal jeg si. Du har det bra her, det er sånn du sier egentlig. Ja. Hvis du skulle veie opp det du opplevde i Bodø og her, hvor er det best å bo? Ja. Ja. Dominik er ganske klar. Katten er med oss. Jeg håper at flere som kanskje er i kontakt med Bodø barnevern vil fortelle litt hva de egentlig driver med, for dette har jo ikke noe med barnets beste å gjøre. Barnets beste og Dominik skal lyttes til. Og en ting er å høre hva han sier, men en annen ting er å lytte og ta innover seg at Dominik har lyst til å bo hjemme. Det barnevernansatte i Bodø har gjort, er jo bare å skape konflikt, uro, negative tanker. Man kan vel si at det er barnevernet som har ødelagt eller gjort det vanskelig for deg. Ikke hjemme. Ja. Ok, da har du fått høre Dominik her ute på Værøy, langt ut i Lofoten. Det er bare røst som er lenger ut, er det ikke det? Det er faktisk Værøy. Altså, jo, røst ligger egentlig bak Værøy. På linja utover, liksom. Ja, ja. Men det er en øy langt. Hvor lang tid tar du med båt inn til Bodø herfra? Tre timer. Men liksom, da går båt fra Bodø til Moskenes, ja. Og så hit igjen. Da kan det ta fem timer. Fem timer, ja. Så du kan si, vi er godt ute i havet nå. Ja. Ja, og så hvis vi skal ta ferga rundt i oss, så kan det ta seks timer. Ja. Ja. Ok, da har vi hørt Dominiks historie her ute på Værøy, og her har han familien sin, vennene sine og skolen sin, her vil han bo. Og så får vi håpe at de ansatte i barnevernet i Bodø prøver å høre på hva Dominik, som faktisk er 13 år, sier. Fordi hva som er barnets beste er jo tross alt det som skal gjelde. Og det er ikke noe grunnlag for at Dominik skal flytte herifra i hvert fall. Ok, da sier vi takk for oss, og så er vi sikkert snart tilbake med en ny sending.